Ja, Erlend Jonsen. Hvordan har det vært å være på den store trenerdagen? Det har vært veldig moro. Fantastisk å se så mange kolleger fra distriktet her møte opp, over 100 stykker. Så blir man varm i trøya, da pratet jeg jo langt over tida, men det var litt engasjement i salen, og folk lyttet, så selv så sent til fredagskveld, så det var ordentlig moro. Jeg gleder meg å bli ordentlig glad i hjertet og se så mye folk, at vi kan samarbeide om fotballen i Moss, det er jeg helt sikker på. Ja. Ja, det ser ut som du koser deg veldig der oppe, og hva var det liksom, hva var noe av det du snakket om da? Nei, det var litt forskjellene mellom norske spillere og det beste vi møter internasjonalt. Og så var det litt på hvordan vi kan trene på å ta igjen den forskjellen. Så noen tips der. Ja. Tusen takk. Bare hyggelig.